organisert som en fyllefest i et jævla iskbryggeri. Og midt under debatten valgte Skanke å bryte. Ha en god dag. Hvorfor fullfører du ikke løpet? Hvorfor skal jeg det? Skal jeg sitte og høre på sånn surre prat som dette her? Det gjør jeg ikke. Er det siste gang du stiller opp i skolevalg? Nei, men jeg ante ikke at dette var skolevalget i det hele tatt. Jeg fikk beskjed. Kan du komme en tur bort og snakke for noen unge mennesker? Så jeg omtrent like forberedt som en jomfru som har slått opp telt i en militærleir. Så du har lurt av ditt eget parti egentlig, da? Nå var du veldig smart. Sant? Nå var du virkelig. Hadde du gått på denne skolen, hadde du sikkert fått seks en blank. Han er feig. Bare feig. Nei, jeg synes du er feig. Men i halvete! Hvor feig er jeg? Hva er det for? Det var et slag. Helt rolig. Du kaller meg for feig. Ja. It feels good to be a gangster. A real gangster ass nigga plays his cards right. A real gangster ass nigga never runs his fucking